Velkommen til episode 24 av Vikingpodden. Eller skal vi fra I dag av kalle dette for Seierspodden. Fordi Viking har nå vunnet 5 kamper på rad. Og det har altså ikke skjedd, tro det eller ei, siden 2012. Og I dag var det de brunkledde fra Mjøndalen som fikk kjenne på hva våre mørkeblå kunne komme med. Og Viking de skåret 2 og slapp inn kun 1 mål. Det vil da si at vi vant kampen I den lille byparken I bydelen Mjøndalen I Drammen. Den vant med 2-1, og vi kommer stadig nærmere lagene foran oss på tabellen. Så ja, velkommen også til dere, Torger og Lars. Takk Tusen takk. Skulle nesten tro du hadde en egen skribent til introene dine. Ja, du, jeg kan jo kanskje gi en liten litt kredit der til min venn, evig student fra Eganes, som har hjulpet meg med denne introen. Bra jobba, Torger. Tusen takk. Fint å få et lite stikk også til eventuelle Mjøndalen-fans som hører på denne. Det nok mange av de. Ja, det godt. Men gutta boys, nå Viking veldig gode. Før vi gyver løs på Mjøndalen-kampen, kan Viking komme over Bodø-Glimt på tabellen nå? Det vel nok poeng å spille om, altså rent teoretisk, så det jo ikke umulig. Nei, men ok da. Grunnen til at jeg spør om dette, ja, jo at du tippet jo Viking før Bodø-Glimt, eller I hvert fall var ute og meldte dette på Twitter da, I dialog med Nordland Ultra på Twitter. Ja. Og hevde at Viking skulle komme før tannbørstelaget, som Bodø-Glimt av og til kjent som. Ja. Tenker du fortsatt det? Det jeg lurer mest på hvorfor jeg skrev tankostlaget, for jeg visste ikke hvorfor de var tankostlaget engang. Men det de visst nok, av ja. En eller annen grunn. Men uansett, jeg tror ikke det. Nei, og nå skal ikke vi fokusere på Bodø-Glimt her I denne episoden her. Det var bare noe som plutselig dukket opp igjen fra Twitter her. Det mye dumt du skriver før en sesong, som virker så smart og obvious, så viser det seg å være helt feil, men jeg tror... Ikke jeg den eneste som overrasket over hvor god Bodø-Glimt har vært denne sesongen. Nei. Så jeg ikke så fløy over den, faktisk. Nei, det bra. Men det mange andre Viking kan ta igjen på tabellen, og det skal vi komme litt tilbake til. Vi skal snakke om Mjøndalen-kampen, og dette da ikke Seierspodden, det Vikingpodden. Og hvis du som lytter på oss synes at Vikingpodden bra, hva, ja, Torger, hva kan lytterne gjøre da? Da kan de følge oss enten på Instagram, eller følge Vikingsupport på YouTube, eller kanskje nesten best av alt følge oss på Twitter. 16 års aldersgrense. Og ja, på Twitter og Instagram heter vi Vikingpodden. Enkelt og greit. Du har lov å følge etter oss hvis du ser oss på gata. Ja, sånn fysiske følgere, det vil du ha, Lars. Det får være mest verdt deg. Men vi skal gå tilbake her til Mjøndalen-kampen, for Viking vinner jo en deilig 2-1-seier, og det begynner jo ikke så bra. Hvordan starter det, Lars? Det jo ganske tidligt I kampen, og først så slår Bjørsol en litt sånn kjipe passning til Ibrahim Ay, som ikke klarer å få kontroll på ballen, denne med en corner. Og så sa de jo pausen at de har øvd på den corner-varianten, og det kunne vi se, for det var hardt på bakre, der en gammel kjenning av oss, nemlig Markus Nakkim, hedde ballen inn, og Sondre Liseth får stangen videre inn I mål. Så et godt corner-trekk av Mjøndalen, og Viking klarte ikke å forsvare seg mot det. Nei, og litt dumt, vi vet jo at Mjøndalen hva det de har snakket om nå, at de må finne tilbake til en sånn eldre profil av, eller så de hadde eget lag før, og da dødball imot, det dumt å gi vekk mot det laget der. Det som også kan nevnes der at Vevatne kan fort bli stående som en syndebok der, men han har 2 mann, og jeg tror det Andresen som blir trukket over mot der ballen ender, altså hos Nakkim, så han mister sin mann. Og da det vanskelig å forsvare seg 2-1. Men ja, vi går videre gjennom målene her, og Viking utligner jo da. Ikke sånn umiddelbart, men etter hvert. Nei, der det jo... den synes jeg fin, for der kommer... Den kommer etter at Austbø har vært våken og fanget et gjennomspill. Han kaster så ut til Vevatnet som venn av en mann, eller I hvert fall... springer fremover, og så sender han ballen inn til Bell. Bell sender videre til Heggheim. Han triller til Bjørsol, og så har det så seg. Han har dratt på seg 2 mann og får ballen. Bjørsol løper I
et hav av åpent rom som er bak der, og en fin stikker gjennom fra De Sosa. Innlegget fra Bjørsol er lavt og godt, eller i hvert fall helt greit, dårlig forsvart, nakke med vel borte det, og så ender han opp hos Bitigi som enkelt triller han i mål. Hvis du telte hvor mange vikingspillere var da involvert i den fasen før målet kom der? Tre. Nei. Nei, det var seks. Det var seks, var det mann. Seks mann, ja. Mm. Skal bare så teste det, dere. Ja, og det går jo ganske fort også, gjør du ikke det? Jo, det gjør jo det, og det forspillet der er kanskje det beste. Helt enig, og for Mjøndalen sin del så er det litt nakkim da, på godt og vondt på de to målene. Ja, det er jo vanskelig, fordi en mann som ikke er borte i ballen, men som med rette pådrar seg mye av forsvarene sin oppmerksomhet, er jo Berisha. Mm. Så forsvarene er opptatt av å sørge for at han ikke får ballen. Og så kommer innlegget litt sånn lurt, for det kommer, ofte så er det lurt å legge det mellom forsvar og keeper. Men her legger Bjørsol det på andre siden, altså mellom forsvaret og 16-meterstreken, så forsvar som er på vei inn mot mål, og skal prøve å få sparken vekk, det er ikke så lett nødvendigvis, og det så vi resultatet av i dag. Så er det jo da 2-1 kommer i andre omgang, og da er det Vikings innbyttere som gjør det. Kanskje i en litt sånn der svingende fase av kampen. Torje, tar du oss igjennom 2-1-målet? Ja, Viking ble først tvunget til å sette inn på Høyland for Berisha, som går ut med en skade. Det er jo et minus for i dag, som vi kommer tilbake til senere. I det 68. minutt så kommer Sebulonsen inn på 10 sekunder omtrent etter han kom inn på, så han går helt fra sidelinjen omtrent der som han kom inn på banen. Han går og går og går helt til han slår inn til kongen fra Jæren. Nei, ikke Braut Haaland, men Tommy Høyland, som elegant pirker den inn. Det minner meg veldig om et visst mål han skåret i Mjøndalen høsten 2018. Den gang var det Zlatko Trippic som førte han. Så et nydelig mål, og deilig at Høyland får sitt første mål. Ja, det skal vi komme litt tilbake til, men utrolig herlig å se Tommy på listen over dagens målskåre. Og dette skjer jo 2 minutter etter Mjøndalen har hatt en enorm sjanse der Viking redder på strek 2 ganger. Så det er marginer igjen, og vi har begynt å gjøre det bra på Østlandet. Men han har jo også lært av Berisha, for Berisha skårte jo på lignende vis mot, hvem var det, mot Kong, hva er dette, Kristiansund? Stemmer. Et visst innlegg fra Rolf Daniel. Yes. Fra motsatt side. Mm. De lærer av hverandre, det er fint. Det er godt. Men dette var jo en skikkelig slitekamp, kan man vel si, og det bølget litt fram og tilbake. Mjøndalen får jo tidlig mål, men de kunne også hatt 2-0, og der er det en litt sånn ekkel situasjon. Hva er det som skjer der? Det er jo Ibrahim som blir spilt igjennom. Heldigvis så er han i offside, og han fosser inn og kolliderer, gjør han vel kanskje ikke, men han er i en situasjon der Miven Østbø gjør at han klarer å score mål, men ramler stygt og slår ut skulderen ut av ledd. Så vi får håpe at det går bra med han. Heldigvis for Viking da, så var det offside, men det kunne jo fort stått 2-0 der til Mjøndalen, og Bjarne sa før kampen at Viking var nødt til å forbedre det defensive, for selv om vi har gjort det veldig bra det siste og skårt mye mål, så har vi også sluppet inn en del, blant annet mot Ålesund og sist. Så om vi kunne, hadde Mjøndalen vært litt mer presise i kontringsspillet, så hadde vi hatt 2 mål i sekken allerede etter 20 minutter. Så det er jo imponerende roen Vevatnet har der, da. Han bare med en gang passningen går, så er det hånden opp i været. Og jeg skjønner ikke hvordan han kan vite at Ibrahim er i offside, men tydeligvis full kontroll. Det kan jo være han tar en sjanse. Du som gammel bek, Lars, må jo vite at det er det første du gjør når det kommer ball i bakrom, det er opp med hånden og signaliserer til dommer at her er det offside på motspiller. Jeg tror han holdt igjen på å følge han Brustad for å sette han i offside, så rutinert backspill. Det kan være. Vi får håpe at du har rett. Vi håper at han så det, og så er det jo, de har ikke så veldig gode kameravinkler på disse kampene som går klokken 6 på en søndag, så litt billig produksjon der. Så det, men vi stoler på Vevatnet og på dommer som ser at det er offside, og så ønsker vi god bedring til Ibrahim som har fått skulderen ut av ledd. Resten av første omgangen da, for vi er jo litt inne i et dårlig spor og ser litt shaky ut der. Hva tenker dere om resten av første omgangen? Det er ikke veldig imponerende, men jeg sitter likevel med en følelse av at dette går fint. Mm. Jeg skjønner hva du mener, for jeg delte akkurat samme følelse. Ikke samme nervøsitet som jeg hadde tidligere i sesongen. Nei, og så er det også noe med det at når de først
er på du sitter med følelsen av at det kan bli farlig da mye oftere enn det virker som starten av sesongen. Tilsvarende i andre enden også, så er det når motstanderlaget kommer også, så føler du at her kommer Heggheim til å sette inn en fot, Andresen vinner den duellen, eller Vevatnet foran en fot der, så jeg både defensivt og offensivt, så er det en annen trygghet nå. Ja, nei, det er veldig godt. Andre omgang da, altså Christian Gauseth var vel ute og uttalt at de hadde god kontroll, så jeg i intervjuet etter kampen. Da trekker jeg på smilebåndet, så selvfølgelig så hadde Myndal noen farligheter også, men vi produserer jo greit med sjanser, og Tommy har en i stolpen også, men hva tenker dere om hvordan vi framstår spillemessig i andre omgang? Jeg er ikke enig med Christian Gauseth at de hadde god kontroll. Hadde de hatt det, så hadde de vunnet kampen. Men han har rett i det at Mjøndalen var minst like gode som Viking i andre omgang, og kanskje bedre spillemessig. Viking var ganske svake i store deler av andre omgang. Og vi snakket jo litt om det i sted. I det 66. minutt hadde jo Mjøndalen den voldsomme dobbeltsjansen der Viking redde på strek. Og før det så hadde Mjøndalen kjørt på Viking i en ganske lang periode med masse innlegg og masse lange kast, så Viking klarte ikke å etablere noe spill. I motsetning til første omgangen, der vi hadde en ball possession på 62%, så ble vi stående mye mer i andre omgang og forsvare oss. Så totalt sett så var ikke andre omgang imponerende, men imponerende at vi klarer å vinne på en dag som i dag. Og det hadde jo ikke skjedd innledningsvis denne sesongen. Nei, jeg er enig med deg igjen, Tarjer, og det som jeg synes at vi ser i dag, som vi så litt tidligere i sesongen, er at den siste passningen, liksom, den sitter ikke helt. Så du, Viking var ikke så giftige som det har vært. De passningene i siste tredjedel i dag ble alltid litt for løse, litt for lite gjennombrudshissige. Det var liksom litt mangel der da, i dag. Torjer, du har et litt sånn random poeng, ja, før vi går til børs. Da må jeg bare spørre hvilket poeng er det. Nå er jeg ikke helt... Ja, ok, beklager. Ja, jeg har litt random poeng. Mjøndalen har jo ikke innbytterbenk / trenerbenk. Bjarne får jo ikke en klappstol engang som han kan sette seg på. De står jo der inntil en murvegg, både han og Vegard Hansen, og får jo ikke kommunisere med noen assistenttrener eller noen ting, virker det som. Så det er veldig rart, det har jeg ikke sett før. Jeg vet ikke helt hva som er greien med det. Det må jeg innrømme at jeg ikke la merke til, men det er kanskje for å få plass til nok leiligheter rundt stadion. Ja. Jeg tipper Bjarne la merke til det i hvert fall, for han er jo en sprek mann, men han er jo 63 år nå, og det å stå i 2x45, det må jo være litt tungt det for en voksen mann. Til og med jeg hadde syntes det var litt tungt. Vegard Hansen trenger ikke innspill fra assistenttreneren når han har to kapteiner på banen. Så det... Nei, det var en annen artig observasjon at... Ja, Gauseth kom jo inn med kapteinspinn på armen, og Nakim hadde også kapteinspinn på armen. Jeg tror det var helt frem til målet Viking skårte. Så da var det to kapteiner på Mjøndalen, og det endte jo som det måtte, med mål imot det. Det vet alle. Flere kokker, mer søl. Ja. Der er det ikke lett for Mjøndalen-spillerne å forholde seg til de to kapteinene sine, nei, det er klart. I hvert fall ikke når han ene har sånn tysk kapteinspinn, og han andre har et vanlig. Da vet du ikke hvem du skal høre på. Nei, det er klart, det blir ekstra mye kluss. Men vi går til børs fra kampen her, gutta. Dette er jo, som jeg var inne på, det er en slitekamp, og jeg synes det var vanskelig å sette børs. Jeg synes jo kanskje at vi som podcast ender opp med å være litt rause med forsvaret i dag, for det var jo ikke alltid vi hadde like god kontroll, men samtidig gjør jo forsvaret en veldig god jobb i en slitekamp. Så... Jeg vil jo bare oppfordre lytterne til å sjekke Rogalands Avis sin børs, vår børs og Aftenblad, og så sammenligne, så kan man se i hvert fall at det er mange måter å sette børs på fra denne kampen. Det er ikke så entydig som det kan være noen ganger. Men vår er mest riktig. Ja, vår er jo klart det mest riktig. Det, absolutt. Det, ikke subjektive der i det hele tatt, det er bare sånn det er. Men vi har tre mann da, som er topp tre, og det er Vevatnet, Bjørn Sol og Iven da, som vår beste mann. Lars Vevatnet er tredje best i dag. Ja, han over på venstrebekken i dag. Det var vel det han ble hentet til Viking som, når han kom før 2018-sesongen. Utenfor det han viste i dag, så synes jeg han godt får lov til å holde på den plassen, for han var både mer offensivt og bidro. Han hadde, jeg synes han var, de spilte mye på hans side da, så han fikk mye å gjøre.
men jeg synes han klarte seg fint defensivt, og totalt sett en god kamp fra kaptein Vevatnet. Absolutt. Bjørsol nest best, Torjer, tilbake fra start i dag. Endelig Bjørsol tilbake fra start. Tenk hvis vi hadde hatt han på Høyrebekk fra sesongstart denne sesongen. Det ga en ekstra dimensjon i spillet. Jeg synes høyresiden totalt sett også fungerte bedre når du fikk han på Høyrebekken. Slår jo innlegget som fører til 1-1-målet. Det gir han en assist. Spiller totalt sett en god kamp i dag, og vi var jo veldig i tvil om han kanskje skulle få BB. Men det fikk han ikke, og hvorfor ikke det, Lars? Nei, han var litt sånn rusten i starten, og som jeg eksemplifisert med passningen før 1-1-målet der som Ibrahim har mistet. 1-0-målet er det, ikke det? 1-0, ja. Ja, jeg... Målet imot fra Mjøndalen. Målet imot. Så litt sånn... Litt kamprusten i starten, men han kom seg veldig fint. Så han spilte seg fint inn i det, så... Men det er også en annen spiller som gjør at han blir nest best i dag, Lars. Og det er fordi bestemann er... I dag er det Iven Østbø. I dag ble han banens beste. Han hadde en viktig redning på et godt skudd fra Tvum, som fikk mye skrøyt i dag. Han fikk 3 steiner... fra Mjøndalen sin lokale jury, så det er jo ikke verst. Og er sterk i feltarbeidet. Han er, det er en autoritet på streken, så jeg er glad for om jeg har han tilbake igjen. Ja, gjør vel ingen feil i dag, og er aktiv i feltet, mye ut og bokse, og det er kjempebra. Sa du nå, Lars, her at han Tuum hos Mjøndalen fikk 3 steiner? Ja, det var i hvert fall det jeg hørte på min TV, at det den fikk. Ja, det kan være det sånn de honorerer sine beste folk i Mjøndalen, da er det stein som deles ut. Fineste steiner de hadde på stadion der. I området. Kan det være han fikk en leilighet også på Konsto Arena? Men Alex, du var ikke på Konsto Arena i dag, det hadde jo jeg forventet. Vi snakket om det sist, at du skulle ta turen og stå med plakat. Ja, nei, det hadde vært veldig kjekt, altså. Men det er jo... Det er så old med disse tog og munnbind og... Nei, ja. For noe stress. Det høres ut som en dårlig unnskyldning, men heldigvis for deg så var det jo andre som tok turen og heide. Og hadde heierop, til og med. Det var sterkt. Vi hørte det gjennom TV-skjermen, så det er imponerende. Bra jobb av den der vikingengen i den leiligheten. Og jeg må si, jeg kjenner jo ikke disse folkene. For hvis jeg hadde gjort det, så hadde jeg jo sikkert tatt turen. Så hvis noen har lyst til å bli kjent med en sånn grei podcaster fra Vikingpodden, og invitere meg til neste bortekamp der mot Mjøndalen, så bare ta kontakt. Men vi skal gå litt på noen flere plusser fra kampen her. Og det er vel kanskje en stor pluss også her, Lars, med Tommy. Ja, det er han. Han får sitt første mål for sesongen. Han har ventet lenge på det, og han, som han sa i intervjuet i kampen, så han, det har blitt litt rotete sesong for hans del. Han har kommet inn, fått et par minutter her og der, og spilt litt rundt omkring på banen. I dag fikk han en sjelden sjanse til å liksom, få litt tid og vise seg frem, og da er han en målsnikk. Det vet vi jo han er, og setter inn 2-1-skåringen og blir matchvinner. Og jeg følte at han... Ja, jeg følte han løftet seg også litt, Tommy, når han kom inn. Han så jo litt sånn sett vanlig uengasjert ut og ikke så god i pressspillet. Men jeg følte det var en litt annen vilje da han fikk det målet. Så jeg håper det fortsetter at det er det som skal til for å tenne Tommy nå i fravær av noen av disse tingene som vanligvis tenner han, som illsinte bortesupporter og sånne ting. Mm. Så det er bra hvis han er klar videre nå. I hvert fall hvis Berisha er ute. Det vet vi jo ikke. Det har ikke kommet noe opp om det. Og det er jo noe vi skal snakke om på skadesituasjonen også her nå. Etter vi tar et par plusser til, Sebulonsen, Torjer, han var god når han kom inn. Ja, Sebulonsen var helt fantastisk. Og han har ikke levert så godt for Viking noen gang før som det han gjorde i dag. Han virker rett og slett påskrudd, og den assisten hans, det må jo være en av de bedre assistene som er levert på en god stund. Mhm. Fint ride ned der på høyre siden. Heggheim også har ikke skrevet opp her... som en pluss. Han var nær å være topp 3 også, og har en skikkelig slitekamp og gjør noen feil i dag, men er veldig, veldig mye involvert, og det er nice å se at på en måte han blir ikke satt ut av at dette er en sånn litt annen kamp, forsvarskamp enn det han har måttet spille i det siste, og det er utrolig bra når han fortsatt er såpass fersk på dette nivået. Ja, jeg liker det, for han også tar et gult kort der. Altså, det er litt sånn, han viser litt rutin da, til tross for at det er hans første sesong, og helt enig.
Skadesituasjonen er vel den eneste minusen fra denne kampen. Symer får seg en kakk, og jeg vet ikke om noen av dere vet her status på Berisha, og Dølan lever heller ikke i troppen i dag. Jeg har ikke funnet noe på det. Nei. Jeg vet heller ikke hvorfor Dylan Le ikke var med i troppen i det hele tatt. Vi vet ingenting om det. Det eneste vi vet er at Viking begynner å få ganske mange skader nå etter hvert. Nå med HV, de så seg. Det har vi ikke. Men vi begynner å få en lang skadeliste, så det kan bli problematisk. Vi håper bare virkelig at Berisha ikke blir, blir lenge ute. Kanskje kunne tatt det også på en pluss, og det er jo... Du gjør de buttene i pausen og klarer å på en måte vinne og vippe kampen vår vei med de buttene som ikke er forventet å starte. Så det er jo bra da. Jeg håper de kan fortsette å ta det ansvaret. Absolutt, det er et solid pluss. Jeg tror ikke det var mange som hadde trodd det, at det var Sebulonsen og Høyland som skulle stå igjen som matchvinner etter kampen i dag når de kom inn. Så kjekt å se at de tar ansvar, og det er positivt for fortsettelsen. Da skal vi snakke kort om neste kamp for Viking i Eliteserien, som er hjemme mot Strømsgodset. Så ny kamp mot et nytt lag fra Viken fylke og Drammen kommune. Strømsgodset på besøk. Hva tror du der, Torje? Vi møter et godslag som nå ikke har vunnet på 6 kamper. De har spilt uavgjort de 4 siste kampene, og tappte de 2 kampene før det. Sist gang de vant var faktisk i Haugesund den 16. august. Så det er et lag som i motsetning til Viking er i en ganske dårlig form. Skårer ikke så mye mål og slipper heller ikke inn særlig mye. Toppskåreren deres er Maigård med 7 mål, og han er en midtbanespiller. Så sånn umiddelbart så blir jeg ikke kjemperedd, men du skal ta dem på alvor, på like linje som vi tok Mjøndalen på alvor i dag. Så kan jeg også legge til at vi håper at vi kan få Kai-Erik Steen til å dømme denne kampen. Hvorfor ønsker du Kai-Erik Steen, Torje? For han dømte oss sist når vi spilte i Drammen. Hvis noen husker den kampen. Jeg har jo litt gullfiskhukommelse, men ja, nei, jeg antar at han var snill da. Ja, han var det er fint ekstremt at du tar på den, den rollen for lytteren Alexander, som også kanskje har gullfiskhukommelse, så det er bra. Ja, så det er fint, det er lov å ønske seg. Jeg vil bare også si, Torje, da, at Strømsgodset slipper jo inn ganske mye mål. Altså, jeg trodde jo, når vi snakket om dette før vi begynte å ta opp, at Strømsgodset var litt mer i den Ålesund-kategorien på innslippingen av mål. Det er de ikke, men de slipper jo sammen med Viking dessverre inn ganske mye mål. Så ja, for et Viking i god offensiv form, så skal det være mulig å putte en del mål på det laget som er i dårlig form, som du sier. Du sa det kanskje, men de tappte jo forrige kamp de tappte var mot Viking. Det sa jeg ikke, det er helt riktig. Men la oss, hvis vi ser litt videre da, nå er det lov å drømme så vidt. Vi skal være forsiktige og ta en kamp om gangen, men du har et poeng du har plukket opp her på Twitter. Ja, det er da Viking-statistikk som for øvrig igjen anbefaler å følge Viking-statistikk på Twitter. Vi nevnte at Viking har 5 seier på rad nå. Det er siden 2012 den lengste rekken, og faktisk hvis de vinner de 2 neste kampene så vil de jo ha en rekke på 7, og da har de tangert klubbrekorden med seiersrekke siden fra 1972. Så hvis de vinner da de 2 kampene, så har man sjanse til å sette klubbrekord mot Haugesund. Det hadde vært gøy. Ja, du, det hadde vært veldig nice, men ja, når vi får en først noen kamp mot Strømsgodset, så er det en vanskelig kamp mot Odd etterpå, men ja, først nå fokus på Strømsgodset, men det er jo lov å drømme litt da. For øvrig, hashtaggen til Vikingstatistikk der, om ikke det var Jinx, så vet ikke jeg, så får vi se. Ja, så han er enig om at vi skal ta en kamp om gangen. Da er det jo bare en glede for meg her å si at vi spiller inn episode, selvfølgelig etter kampen mot Strømsgodset, men så skal vi også 6. oktober spille inn episode med en gjest. Og da tror vi vel, Torje, tenker jeg, du kan få si hvilken gjest som kommer 6. oktober. Ja, da må dere lage trommevirvel da. Brrrr. Gjesten som kommer til Vikingpodden den 6. oktober er kaptein til denne fantastiske klubben, og det er Viljar Vevatne. Det blir skikkelig nice. Det gleder meg til. Det gleder vi oss helt sykt det. Så før det så legger vi ut en tweet der vi ber om spørsmål, så bare tenk på noen kule spørsmål dere lurer på, enten om det er om han, eller om det er om andre spillere i Viking, eller et eller annet som du lurer på. Et eller annet som Viljar kan svare på.
Det vil vi gjerne ha spørsmål om. Kanskje vi burde gitt han barns beste i dag, da? Sånn, siden han kommer på besøk til oss. Kanskje han burde... Ja. Litt taktisk kunne vi vært, men vi får være ærlige i det. Men spill gjerne inn spørsmål allerede nå, altså det er bare å fyre løs på Twitter og Instagram. Så ja, vi tar imot spørsmål, setter veldig pris på det. Vi vil bare nå si takk til Lasse Drage, som har vært stand-in her i podden noen ganger, og han er personen dere ser i episodebildet til dagens episode. Hvis du hører på Spotify. Ja, hvis du hører på Spotify eller en annen plattform som støtter episodebildet for podcaster. Lasse, han har mast og mast om at vi burde bruke dette bildet av han i vikingskjerf mens han spiser McDonald's. Og endelig så fikk han viljen sin, så ja, du er velbekomme der. Det er et fint bilde. Hva er bedre enn å spise McDonald's i vikingskjerf? Jeg kan også si da at hvis andre har episodebilder som de synes vi kan bruke til vikingpodden, så send gjerne de på e-post på vikingpodden@gmail.com. Og så har jeg til slutt her nå en fantastisk fakta for dere to. Hvis du er på Konsto Arena, og for eksempel da i en leilighet med vikingskjerf, og du craver McDonald's, så er det bare 11 minutter å kjøre til nærmeste McDonald's. Er ikke det ganske fantastisk? Jo, men det her gjør det jo bare enda verre at ikke du gadd å reise til Mjøndalen i dag. Altså, kunne jeg fått både i pose og sekk? Ja, altså, du vet om dette, så likevel så velger du ikke å reise, Alex. Hva er dette for noe? Ja, det er slapp, da. Jeg synes jo at... at det er liksom i dag, vi trenger ikke det i dag, for det var jo eten mat mot Bjøndalen. Oh. Du har lært deg et nytt begrep, Lars. Det hører jeg. Ja, det er nydelig. Det er riktig. Nei, det var det siste dere fikk fra Vikingpodden, er dette reisetipset fra Konsto Arena til McDonald's. Så da sier vi bare 1, 2, 3. Heia Viking!